Jeg heter Frank Kjosås. Jeg jobber som skuespiller ved Det Norske Teatret. Du kjenner meg kanskje fra produksjoner som Skatten på Sjørøverøya og liknende fra Det Norske Teatrets hovedscene. Det ser kanskje ut som jeg hører på Calypso. Det gjør jeg aldri. Men når jeg først hører på Calypso, så hører jeg på denne plata av Henrik Horge og Calypso-kameratene. Favorittlåten min fra denne plata er Bananbåtsangen. Men egentlig så er det Larvekongens vei. Store klasser med modne banan. Gjør som Frank Kjosås. Kjøp albumet Frukt og Tobago med Henrik Horge og Calypso-kameratene. I salg nå.